så starter som I går eminente Mark Vlahovic. Og der vi I gang fra Haugesund ishall. Og de som ønsker velkommen hit, det Anders Lorentz, det Jan Malhaug. Og der fikk vi en kjempestor sjanse med en gang allerede. Men Haugesunds nye målvakt rydder godt unna med en gang. Og så sitter pucken I mål, men Bura ute av stilling. Men det blir nok godkjent allikevel. Og dermed så tar gjestene ledelsen her I Haugesund ishall etter 24 sekunder. Det var litt av en kalddusj for hjemmelaget. Og det var Bo Aron Kristoffer Karlsson som fikk æren av å sette det første målet her I ettermiddag. Jeg glemte å si at også Anders Magnus Olsen den siste av oss tre. Det var Didrik Vågsæter det som ikke klarte å få fyrt av den. Det gjør dermed Løvåsvåg, men han treffer egen spiller, og så sitter den I det keeper Vlahovic setter seg ned, så det Tom Frode Nilsen som vipper den opp I nettet bak han. Og etter 14:47 så vi like langt her I Haugesund ishall. 1-1. Og den smakte godt. Det står lettelsen skrevet I ansiktet på Haugesund-spillerne der. Etter en fryktelig start altså, så har hjemmelaget klart å presser Haugesund hardt her. Sandvik og Jan Peri I samme spill der. Og så får Jan Peri muligheten, og selvfølgelig skyter han. Og like selvfølgelig redder Vlahovic. Haugesund igjen, og skyter på styring der, og den klarer de å lirke I mål. Det Martin Lunde som sist på den. Og 2:18 før pausen her, så går hjemmelaget opp I 2-1. Slettes ikke ufortjent, har vært gode nå siden 3-4 minutter ut I perioden. Og det var vel Sandvik det som sendte den passningen inn for styring til Lund Nilsen. Martin Lund, mener jeg. 11 sekunder igjen av undertallet for Seagulls. Det gjesten som skyter nå. Og den går rett I krysset. Der satt den. Det var kaptein Tor Sønje Brårnes som smeller inn 2-2 og utligning for gjestene fra Tønsberg. Den kom I en fase der Smedsrud spilte storveis bak der, men dette skuddet hadde han altså ikke kontroll på. Det var også kun 4 sekunder før overtalsperioden var over, så det var I siste liten det at hjemmelaget gjestene fikk ut. Den får han for hooking, altså at han dro kølla I hånda. Her kommer Sandvik. Alene mot Vlahovic. Finter, skyter, og den setter han inn bak Vlahovic. Det var straffeslaget sitt. 3-2 til hjemmelaget med 4:45 igjen å spille av den andre perioden. Det som sagt ikke noe opplagt at straffe mål I ishockey, men det Sandvik gjør der, det en pent stykke kunstverk. Og Rundbjerg leter etter åpningen, og finner den! Lurer den inn bak Smedsrud, som blir sperret der. Det Karlsson som finner åpningen. Smedsrud har ikke utsyn til pucken, ser ikke hvor skuddet kommer fra, og så ligger det plutselig oppe I venstre hjørne. Der var det vidåpent, og etter snaue 2 minutter så vi like langt igjen, 3-3. Og dermed så også Haugesund fulltallet igjen
Men den kostet den perioden der i undertall. Følger hverandre med liten margin, disse to lagene. Sandvik nå som viser skøyteferdigheter bak Vlahovic. Og Jan Pere, og han skyter igjen. Han har skutt kanskje litt i overkant i dag. Skutt på det mulige, og ikke minst det umulige. Ut til Jan Pere igjen, skyter nok en gang. Og denne gangen sitter han. Endelig for Jan Pere. Den har han ventet lenge på i dag. Måtte vente enda lenger i går, men Jaska Jan Pere smeller den inn på Vlahovic sin høyre side. Det smeller i metallet, men så finner den nettmaskene. Så lenge var altså Adam i paradis. Det var omtrent 1 minutt, og så var Haugesund tilbake i føringen med 4-3. Det er 17:41 å spille av denne tredje perioden. Og dette blir en rysare, folkens. Leter etter Jan Pere igjen, men kommer aldri til den skuddmuligheten. I stedet for så er det gjestene som kommer 2 mot 1 i undertall. Og så får de en gyllen mulighet, og han lar seg ikke be 2 ganger der. Det er Andreas Edigius som finner åpningen nok en gang på Smedsrud sin venstre side. Lemper den opp i krysset. Det er alltid ledig i krysset, har jeg hørt. Og det var det denne gangen også. Og med 15:58 igjen å spille, så er det altså 4-4. Og vi har litt av en thriller her i Haugesund ishall. Mener vel Tønsberg at det var noe uregelmessig. Nei, sier dommerne. Åman kommer, legger igjen til Sandvik. Sandvik får muligheten. Og så klarer han å lirke den inn bak Vlahovic. Så et øyeblikk ut som Vlahovic hadde kontroll på den, så skled den mellom bena og inn i mål. Og 12:22 før full tid, så er Haugesund tilbake igjen i føringen. 5-4. Og det er frustrasjon og sinne hos Tønsberg-spillerne, som mener at det skulle vært en avblåsning i trekket før Haugesund kom tilbake igjen der. Det er det ikke. Og skåringen er selvfølgelig godkjent. Og hjemmelaget er tilbake igjen i teten. I det å være omtrent halvveis i denne siste perioden, altså. Vinneren på overtid eller på eventuelt straffeslag får med seg 2 poeng. Og Haugesund som kommer nå. Og Jan Pere som velger en passning for en gangs skyld i stedet for skudd. Og det gjør han lurt i. Sandvik som pirker den inn foran mål. Og der står Haugesund og setter inn 6-4 med 5:38 igjen å spille. Da lukter det fugl her. Da lukter det måke, nærmere bestemt. Det var nummer 21, Martin Lund, som fikk æren av å sende Haugesund 2 foran i tredje periode. Den var viktig. 6 mot 5 der inne nå, altså. En form for powerplay. Og så leter vi etter åpningen. Den kommer der. Men skuddet fra Larsson, det er lett match for Smedsrud i Haugesund-buret. Og så kommer Haugesund mot tomt mål. Den går helt over. Ingen icing, sier dommer. Målet er åpent. Og man har pucken bak det åpne buret. Legger ut igjen. Og så lempes den enkelt og greit i mål. Og dermed har Jusso Remo satt den siste spikeren i kista. Og Tønsberg ligger under 7-4 og må se 3 poeng gå fløyten. 1 poeng også for den saks skyld. Her er det ikke noe mer å hente for gjestene fra Norges eldste by. Norges kanskje yngste hockeylag har satt de ettertrykkelig på plass gjennom 3 perioder i dag.